I det ferie at tåsa om Johannes evangelium kapittel 18 og det var den 17. helten av 2 kapitlen fra vers 19 til enden av kapitlen vers 4. Og vi mitt og kan vi si mitt og i lyingar så var Jesus som her i Johannes evangelium 2 kapitler, kapittel 18 og 19 inntil han døye ut av krossen. Og jeg kan lykke helt stort nema vidt her som vi tar seg om Søstevik og ta fyrre heltene av kapittel 18. Ta Jesus får om Kedrons løk og han får inn i Getsemane, Ostagæren, og her ber han, og så kom Judas Iskariot, sammen vi flere 100 måneder bei romverskon Hermanon og Jøton og tar tog i Jesus, og så fører tar til Annas Vienon, som spurte han imiska spurningar som vi tar fra Suttja i kvöld, eller i det. Og så løs vi øysene om etter at Simon Peter, han var kommet 18 år av Jesus og var kommet inn i borgene her, og her var det at han møtte en argento som spurte han om han ikke var sammen med Jesus, og han nokta i fyrtøy. Så det var han første av noktanen til Jesus som vi løser om og i fyrre heltene. Men så skifter søvann, kunne vi si, til han av noktanen jo trutja fyr, men åren til så skriver Johannes synder om hettar her, at Peter han stod så her, at han nokta først og fyr, at han kjente Jesus, stod han her vid Bali og hita i seg, stendet da. Og så leser vi, så vi kommet til 19. vers i Johannes 18, og vi skulle lese til først. Her stendur at høvespresteren spurte nå Jesus om lærersvenner hansara og lærer hansara. Jesus stod her for i Annas. Han var rundt over ikke høvesprestor, det var Kaifas, men han bare kattlet over til, man kunne kanskje ha sagt fyrværende høvesprestor. Han var versfeier til Kaifas, det stendur grøtt fra, og han heien ser ut til et størst valgt framveis. Og han spyr han så 2 spurningar, kan vi si, og i som versen, han spyr han om lærersvenner hansara, og han spyr han om lærer hansara. Og til fyrra, som han spyr om, det mulig at han spyr, mulig han kanskje også sagt, hva det lærersvennen kjøter? Og han spyr så om tøyr, og kanskje gjør han også til at han var engreit til at det ikke også var tekner, som han kanskje har råknet vi etter skuld, og i hans mening var samsikker vi Jesus som han helt. Jeg trykker det av til, men vi vet at jeg ikke helt hva han ville vite i. Men han ville så vite mer om lærersvennerne og spurte tog om tøyer. Men det 17. som han spurte om lærer og hans, det var ivalest for at finne okkur som han kunne døme han fire, men og at akæra han fire. Tar rønte jo å finne alt mulig, eller okkur som tar kunne akæra Jesus fire. Så han spurte han ut om lærer og hansara. Han kanskje har hørt om henne, og så framveis, men nå kanskje han rønte å finne et eller annet. Så spurte han om lærer og hansara. Og så det at Jesus sverer høvespressen noen her, og i vers 20 og 21, Jesus svarer i honom, jeg har tala åpenbærliga for i heimenon. Jeg har alltid lært i synagogon og i templenon, her som alle jøtar kommer sammen. Og i London har vi ikke tala. Hva spyrs du med? Spyr deg som hørst meg hava, hva jeg har tala til tørra. De vet jo hva jeg har sagt. Etter hesten her sværen av døma, så sværer jeg Jesus ikke om vi vurkjante lærersveinen, og det var helst tog at han
som han alltid har gjort, vil det verja sina lærersvøyner og i møter hesen ølnta valde. Og han er bare lett å fjære, og han har ikke verja tøyr, og til Sverige han ikke på tøyr. Og høyest det jo stendur at det var flytja fra honom. Og så var Peter og Johannes kommet at han og var kommet inn i gæren her. Men om lærersøyna, det var han fosor til at svære på, om så skulle være. Og vi så ikke en Jesus standande her, for hessen valgte noen, en Jesus som var djarvor, han var ærligur, og han var sannur. Høvespresteren har haft alla möjligheter för att hörst lära Jesus här. Men anke det var stod så hej han som så många andra och särskilt av jötnon lät i öronen i åter och fyra hesen här som tar helt i ödlen föron och som tar akart han fyra hesen här falsnäran hesen som var kommen vid en nutjar läro. Och så jag vet att Jesus och hesen här för någon sier hon sannolikan som han ju alltid har gjort. Jag har inte kräkva. Fullkomliga käntor i mittenfolk. Spyrt hej. Och till lyckas som att han säger vita om du finner näka i mittenfolk som jag har sagt och lärt som du kanst akera med fyra. Han tar till att säga det då han visste, självande visste han till att han var sannor och han lära som han har både till var den öjnaste sannlöjgen som är till. Det har han ju också sagt att han var. Så läser vi i vers 22 och 23. Ta Jesus hetta säger gav en av svöjnen som tjänstade honom östlä under vänkan och säger svärar till hövespressen och så. Jesus svärar i honom här vi tala ettla så prekvata, eller så prekva att det är önt. Men här vi tala rätt hur slashtu med ta. Sagt verur att tredje profeti om Jesus gyngo ut och i samband med krossfästing hansara. Och heter öjta taimon. Så i det som stendur i Mika profete kapitel 4 och vers 14 här vi sagt här och ett profeti om Jesus. Vi stäve slå att ha domare Israels under vänkan. Hesen sveineren som har varit kallad omboar till som vid akter och akter har att säga önskap og blindløyka heimsins. Her stendur sjálfur skapar i heimsins framma fyrir honom. Tan røyne, tan synda fruje. Og han som eisen tårer a sia til han visste at han ikke skøyft kunne finna tjånen. Han stendur i fyrir hos mannen, hos sveinen som han ble kallet over her. En manne, en syndare som Jesus kunde slie nyer deian best vi hadde hukt av han. Og her at rett, hesen sveineren visste ikke at her stod en som elsket han. Vi er en evig kærløyga, og var til røyer at djøven noen evigt liv, har han bare vilja bøkse for Jesus, og tidlig møte til bådskapet som han helst hei hørst Jesus tala, men i stedet 4 tok han og slå han. Ja. Så igjen leser vi i vers 24 i hessen kapittel noen, at Annas sendte han og bundna han til Kaifas, høvesprest. Som jeg nevnte, så var Annas versfeir Kaifas, og han var så høvesprestor ta. Johannes, evangelistor her, han skriver ikke om hva hendte til Kaifas, men til å gjøre hiner evangelistene tar går jeg fra,
och det som det gröjer fra i hin evangelien, det jag ska inte komma snacka in på det, men det var för det allra mesta akærer och ta runt och få folk till att bära renkan vittnesbord mot Jesus och slukt. Men tar funno inte. Så igen läser vi i vers 25 och vers 25 till 22 ska jag läsa här i Johannes 18. Och nu kommer vi åter till som Peter som är steg här och värmt sig vid elden som då är ständer här i vers 25. Men som Peter stod och värmte sig. Ta så till där vi han så ösen to en av lærersvennen hans her. Han nokta i til å si, det jeg ikke. En av tjeneren høvespressens og en skilmøver hans her, som Peter har høgt øyre av, sier, så det ikke i orstakeren vi noen, ta nokta i Peter til atter, og ut i samme gål hænen. I senaste veckan som jag nämnde så hörde vi Peter nokta för att han kände Jesus först och främst. Vi kunde kanske lycka hukta på det. Och i vers 16 i kapitel 9 att det ständer gentan och helt vakt vid ditt när säger tar vi Peter så är som to en av lärersvennen och tja hos manne. Han svärar i nøy det ju inte. Och så läser vi det här att men tjänarna och sveinarna hade känt upp koleld, tog kallt vär och stod nu och värmde sig. Ösene Peter stod och tjadade och värmde sig. Och så in i mitten kommer så här versen från 19 till 24 som just har tagit om. Och efter det kommer så hesa på affärerna att rätt som Peter avnokta i Jesus. Johannes skriver inte så ölanek om kvätta vär som är hänt framman undan att han avnokta i Jesus. Och kvärt Jesus så har svär honom. Peter han har ju sagt det att om så alla hinner lärarsvänner och det så gör vi i omkring hin evangelion att han säger att om så alla hinner lärarsvänner så gör det så skall jag inte göra det. Och då är det Jesus ju svärar hon detta här att åren herren har gälle tvärfärder skall du ha avnokta med trutjafärder. Och så hände det han är avnoktan först och fär och så avnokta han det ärofär och i vers 25 och här ständer på händamåten att ta sött och tøyre vid han. Det ständer inte kvar det vär som säger det. Men han avnokta i att han kände Jesus och så triumfer och i vers 26 som vi till långt har varit inne på. Och i hässon versen får vi en upplysning som hinner evangelisterna inte nevna. Och till det är att hässon 3 som spyr han, det var en skilmöver tog som han högre eller högte öre av. Och det var ju hässon här tjänaren som äter Malkos som vi läser om i senaste veckan. Och han var skilmöver hans här. Och vi läser också i hin evangelien i helt till Matteus att Peter det han blev spurd 3 för blev särliga ekvislier kunde vi säga. Ja, det är Matteus som säger det att han får att banna sig och svärja. Jag känner inte tannman. Och så kommer vers 22. Her kjør Johannes, ta nokta i Peter til, og ut i samme gål hænen. Så sier Johannes ikke mer om Peter i hessen omfæren, men det som vi vet fra omkring henne evangelien, til dømes til Lukas, og lett å hitte etter tog som han sier, ta i han av nokta i Jesus 3 hva det var som hendte ta. 3 att han avnokta i Jesus, sier Lukas hålles, akkurat om tøyma etter dette gjør det en annan til av å si, så sannelig var øysen i hesen vi honom. Han jo øysen i Galileere, ta svære i Peter,
Mævor, jeg skiljer ikke hva du sier. Og så er det samme, og ut i samme menan en taleie gaul henen. Og så leser vi dette til Lukas, at Herren vendte seg og hugde jo på Peter, og Peter kom år hans og i ho, hvordan han hadde sagt vi han, Aren henen gjelder i det, skal du trutja for nokta med. Og så heter her verset, som vi særlig hugsa om, og til Lukas, og han får ut, og græt borskliga. Peter får ut, og han græt borskliga. Johannes gjør ikke nek på sjur hesson, til Sindre Imi som tar Josia, så er det atlan veien i kjøkkenen, og til er det omgående nekka som motsier noen øron, tar ledja dent av Imis, alle tar 4 evangelistene. Og han gjør ikke så nek på sjur hesson, men lät i okkom korsen i det minne okkom av hettar, at hettar som Peter gjør det var bjergingen til honom. Han græt om sina synd, han gjotta i sina synd, og han fikk fyrirgjeving. Og såleis er Jesus, såleis er okkara frelsare, han fyrirgjever til synd som vi er gjotta. Og det var til Peter gjør det, hesa nottene, eller henta tulja, henta morgene som det var. Til så gjør vi det øysene ut i neste versen som vi skulle lese her til Johannes 18, vers 28. Herre sender, tar foran vi Jesus fra Kaifase til borg landshøvdingans. Det var tulja om morgenen. Sjølver fører ikke inn i borgene, for at de skulle ikke være aurøyner, men kunne äta påskalampe, og hese tøyer til så jødaner som fyllde vi. Her skifter atter laikpaddelen, kunne vi säga. Her kommer hesen her mæverne på i landshøvdingen. Hva var han? Jo, det var jo hesen her som vi kunne si at han navn frem med Pontius Pilatus, som skriva rettelig om i hesen her, og i frasøkene om Jesus. Jeg halte jeg skal lykke nevne og lydsinter om det søvelige og i hessen her. Hvor det var en landshøvdinge som Pilatus, som var en romversker hermeover. Hvor var han her? Og det var jo tog at Israel har vært under romverskeren iver herredømme, så han er 33, 4 Kristi føying. Det var den romverske her oversten og politikeren Pompeius, som tok ivereie av begge Israel og Syria til året. Men det gikk nok snakk år, det har hatt et ivervalg, men i år 6 etter Kristus, ta var Israel gjør til en romverskan landslot, vi en sånn nevnt landshøvdinga, som var kommet ur Rom, at det var reie av landen. Og Pilatus, han var landshøvdinge i Israel i 20 år, fra år 26 til år 36 etter Krist. Det vil si, just medan Jesus var krossfester, og dette som vi hører om nå. Og det var såleis at etter rømverskare lov hadde jøder ikke løyve til at døme mennesker til deg. Det var best romverger til ivervalget som skulle gjøre det. Og det hadde selv heller ikke løyve til at det var rettarmål om hente. Og tog var det at Pilatus ble blandet på det her. Man kunne tro at jødene kunne bare gjøre det selv, men det var årsaken til at Pontius Pilatus ble en ekkelig sentral personer i hans rettar vidtgjørende, kunne vi si. At det stender at det var tulja om morgenen, og i som versen, det sier okkon at Jesus har vært i hånden fortjendans en stor parst av kvelden og 4 og alle nottene, og enn var nekve etter. Så stender det i sånn her samme versen, vi enda av det sjølver foretar ikke inn i borgene, jødene, for at tar skulle ikke være aurøyner, men kunne æta påskalampe. Det sier okkon fra en ometelige stauren hyggelig til jødene. Det må være om å gjøre at halte alle lover,
Men att drepa en osäker man, ja självan son Guds, det var som inte tjataimon. Så skulle vi läsa vers 29, här det sender. Pilatus får ta ut till torra och säga, hva er klæv og føra tid med det som manne? Og det er at Pilatus får ut til torra, sier dere just til at jødene ikke vil komme inn, tar stå utenfor, og til årsøk at de ikke vil gjøre seg avregner til en sånn høytninge som Pilatus. Og som domare, og han øysene vær Pilatus, og i hesen føren, så spyr Pilatus den her første spurningen, hva er klæv og føra tid med det som manne? Den her spurningen skulle han spyrja, tog at romverskar lov var olovligt at fettlanda kan dom, åren akæran var hård. Og så leser vi i vers 3 at tar sværa av honom, var han ikke ildgjera med vår, høtte vi ikke givet han opp til tøyen. Djerver og frekjer, kunne vi si, lette hese gjøter, og i samme heter måtte Jesus som om at dette mest som best er en avgrøsje spurninger til Pilatus. Vi kom her ved en ildgjera manne, og til vi er best å døme han til deg. Det var verkligen det som tar skjøtt då. Så annars hei det ikke vært nøyt affære til Pilatus. Og det er just det som vi sier i vers 31. Jeg skal lese vers 31 og 32. Her det sender. Ta sier Pilatus vittar. Ta ikke tiden og døme han etter lovtikkere. Jødene svære av honom. Vi tar var ångan rett at takke av døven. For at år Jesus her skulle genge ut, som han sier, for jeg viser av hva hatt han skulle dødja. Til helt eise at Pilatus ville sloppe undan at dømte Jesus til deg. Det viser alt frasaknen okkon, men samtidig var det best han etter romerskar lov som kunne døme han til deg. Men Pilatus stod ikke suttja at hessen i mæren hei gjørsnekka som krevde deg døm. Så han ber jødene straffa han, og så lett han leise han. Færre tid stav innom og gjør det. Men svære som jødene djeva til jo det her i vers 31, vi har ånga rett at takke av døven. Det kan enda, det her svære, eller det som tar skjøtt, det kan enda bent av at Pilatus i hese løte gav tøym og løyve til, og i måte tar egnet lov at takke Jesus av døven. Men tar vil du halda lovene, og tog kom tar til Pilatus vinen. Men tar var det som alltid higlarer og søtt og tog her, vi tar ångan rett at takke av døven. Vi øren åren, vi halda lovene, høyast tar alls ikke gjør det til, tar høyde jo i hitjo at drepa en avsekan mann. Så vi kunne skilja til av hessen at Pilatus han var i nær knuipo. Og ta i tøyre hadde sagt det her, så grøyer Johannes fra i vers 32 det her, at for at år Jesus her skulle genge ut, som han hei sagt, for jeg viser av hva han skulle dødja. Jesus hei flere ferier sagt hva han skulle komme iver han. Middel anna leser vi jo i Matteus 20, vers 16-19. Lad meg lese til versene, det sendes så løs. Ta Jesus nu for nian til Jerusalem, tok han hinar 12 lærersvennerne, bortsett fra, og sier vittar av enon. Vi fører nu ned til Jerusalem, og menneskesåneren skal være given høvespresten og hinnom skriftlærde oppe i hentur, og tar skulle døme han til deia, og djeva han høytningen opp i hentur, av være spottajan, huflongtan og krossfestan, og 3 dagen skal han
rysa uppåter. Så Jesus har själv tala om att det är äckliga grötliga, och flera fyr i Johannes evangelium brukar han det här året att han skulle vara lytter upp, med andra och ta mest självande att han skulle vara krossfästor. Med andra i Johannes 3:14 här han säger, "En som Moses lytte upp armen i öjmörsene, så ska människosoneren vara lytter upp." Och han säger också i Johannes 12 att det är att ta i över lytter upp fra hjørne skal dreie ötlemoin. Hetta säger han för att pojka av kvandeia han skulle dödja. Så Jesus har talat grötliga om detta, och människor visste också det som hade lust efter honom, att Jesus var av att dödja för det, selv om det ikke skilte det til fullnær. Så leser vi i vers 33 i hessen her kapittel 18. Pilatus for nå innatur i borgerna, kallar Jesus fyrir seg, og sier vi han, "Erst tu konkur jødana?" At det stender at Pilatus for innatur i borgerna og kallar Jesus fyrir seg, mestjer at Pilatus nu tok Jesus til søyes for seg sjølvan og for å tala vi han, og i øtlenføren utan av jødaner som stod utanfyr og akkurat han skulle då eller finko blanda sig på i. Och så får han att ta sig vid han. Och årsöken till att Pilatus spyr han här spåringen och i sin versen, "Erst du konkur jødarna?" är ju tog att det var det som jødarna hade akast han fyra Asia. Johannes själv nämner inte att det var akaran, men hinner evangelisterna talar om det här, med Anna Lukas, som säger så lös i kapitel 23 och vers 8-2, jag kan läsa det här. Här ständer, "Atler håperen får nå av fötter, och tar løtt han för Pilatus. Her tog tar kläja han och sett då, vi har funnet att hesen vittlöjer folk okkara, for bojur är lätta skatt till kejsaren, och säger sig självan vera Kristus kong. Tar akaran trutja fer og i hesen her versen og alt var liken. Vi har funnet at hesen vittløyer folk okkara ta var liken, at han forbøyer å lete skatt til kejsaren, ta var også liken, og sier seg sjølvan å være Kristus kong. Ta var sjølvan til sagt, men Kristus hei eller uttorra var til en liken, at han skulle ha sagt det. Og nå spyr han her, altså Pilatus, "Erst du konkur jødene?" Vi vet ikke hvert år av hessen her 4 av føreskånd Pilatus har lagt dent og i som spørsmål. Måtte han kanskje ikke mulig ha sagt, "Erst du konkur jødene?" Altså, alvara til oss, det skjemt? Eller kvart? Tu konkur jødana, og neier med vår helst, ytla uilaten, og en fengje, helst bunten på hender og føtter. Altså, hvor er du ikke kongaklæven? Hver herren kjatt her? Kanskje har Pilatus spørsmål her, han skilte jo ikke av det hele, han kjente ikke jødadommen. Pilatus var ørskymlaver og skilte ikke av hessen som hendte. Og så tås tar skjermen, og hentan her samrøvene mellom Pilatus og Jesus, hun helder fram til vers 38, og i vers 34, her sværer Jesus vi hessen her sværen hon, sier du hetta av til sjølven, eller har vi sagt der til om meg? Det som Jesus i verleggen sier i hese versen hon, og vi kunne kanskje gjøre noen år, har vi to nekran tøy og tøyne tøy som landshauden her i Israel hørst at jeg har haft atlander om at tidje til rømverska valgte av reie, har vi to nekran til finnes nekra fra på honom at jeg har sagt at jeg en konkur som har vi hitje av brauda velte kejsarens nyer, hetta nekra som du sjálfur har hørst, eller hetta beslukt som du har hørst hesa jødana skia, så skulle vi huske at det som Jesus i verleggen sier vi Pilatus,
hendan dagen, og han sannor, og han tårer at tala ved en høvamann som Pilatus vær. Og vers 35 sverar Pilatus sverar jeg jøde, folktøyt og høvesprestene har givet opp til moen. Hva har du gjørst? Og at jeg sverar til Pilatus, skal skiljes nekka så løs, da han sverar ved å spyrja, jeg jøde? Og vi kan huske at han mener hettar, heldig du at en så høver embetsmæver og i rommarrujgen som feist vi nekka så slukt som å sette meg inn og tykkere atrona og trygg, jeg jøde? Det tidligst som det et eller annet vannvirrande og i årene til Pilatus i henda dagen. Og det ser ut som at han helst ikke visste om Jesus. Og så vet vi det ikke, men i ødlom føren spyr Pilatus nå Jesus bøgnløys hettar. Hvert hever du gjørst? Og så det at Jesus sverar honom i vers 36. Jesus sverar, rujje mot ikke av hesen heime, vær rujje mot av hesen heime, hadde tænarar møyner barst fire at jeg skulle ikke være given opp til jødanar, men nå rujje mot ikke av honom. Jesus har sagt vi jødanar fra undan hesen her, og i kapittel 8 og vers 23, tid hadde han sagt altså vi jødanar. Han sverat av munn her i kapittel 8, tid nianfra, i omanfra. Tid av hesen heime, ikke av hesen heime. Og nå åpenberer han øysene hettar sama for Pilatus. Og av samrådene skilst at Pilatus ikke skilte hva Jesus tog seg om. Han var jo ikke opplærder i jødiskare trygg, og har helst omgående hukse om nekran annan heim, eller nekran heim som la utanfyr hendan her i tøkjelig heimen, som han var en pastor av, og som øysene har givet honom en artikken og et avvist vald. Men Jesus grøyer honom fra i hesen versen, som han sier, vær rujtje mot av hesen heime, hadde tænare mine barst fire at jeg skulle ikke være given opp til jødanar. Vi når Pilatus tog sørst at jeg har ångan her, jeg har bare nekker helt få av lærersveinar, som han her kallar tænarar svinar, Jesus, og tar berges ikke vi våpnen som av hesen heime. Og Jesus har stått fram han undan, som vi vita, sagt vi Peter, og be han ta handtagelsesvør, be han stundje svøre og i slyrarnar. Og Jesus kunne også sagt til det her at hermennene og jødene tar våre vittne til det som gjør det, da jeg sier ved Peter at han skulle ikke ta til svør. Og så det Pilatus verden i vers 23. Da sier Pilatus ved han, så du to konger. Jesus verden, to sider, jeg konger, til det jeg føtter, og til det jeg kommet i heimen, at jeg skal vittna om sannløykan. Hvert han som av sannløykan høyrer rødt møyna. Pilatus endurteker her spurningen som han har spurt i vers 33, som vi tok det på i Johanne, men han spyrer sin arvøyse, og i vers 33 sier han, du konger jødana? Men nå sier han best, så du til konger, det som han spyr, altså, så du til okkursle av en konge, om du ikke så konger av samme hatt som kongene i hesen heime, du tåser om et rujtje som tøyt, og om tænare tøyner. Og så det Jesus sier bant fram, og gjever honom rett og tøy som han spyr om. Her han sier, to sida, jeg konger. Og om Pilatus nekrant
fætan av kvann kong han hei standande framman fyrir seg henda morgunen. Det vet vi ikke. Men øysen han hei møvleikan a bodja seg fyrir kongana som det jo vær. Og så igjen sier Jesus og i hessen her samme verset til te jeg føtter og til te jeg kommen i heimen. Vi utsøkene til te jeg føtter viser han også at han var et menneske. Og da han sier og til te jeg kommen i heimen viser han også at han var goddomlig, at han var god. Og så igjen sier han øysene hvor han var kommet, at jeg skal vittne om sannløyken. Han sier som og han har sagt, jeg veveren, sannløyken og løyve. Og han var kommet øysene av vittne om den sannløyken. Han ville si atlan sannløyken om seg sjølvan, om god, om heilige andan, om synd og nøye, om himmelen, om helvete, om evigt liv, om evige fortaping og mengt annet som han taler om i sine folderløyve og sier sannløyken om alt og om alt dette. Han var ikke kommet at bytja seg et rydje og i hesen høyme, eller savna seg en her som skulle teka nekka land, eller kanskje atlan høymen. Nei, han var kommet at finna seg et folk som ville bergast vid øren våpnen enn tøymen menneskelige. Et folk som ville bergast for at vinna mennesker til hitt evige rydje. Og tog sier han vid endan av hesen her versen, hvert han som av sannløyganen, høyre rødmøyna. Og her kunne vi bare si at han som av sannløyganen han som høyre rødt hansara, og han som høyre rødt hansara av sannløyganen. Han har funnet sannløygan, og til å si Jesus om metaljanek om mena jekker nere, om å høyre rødt hansara. Han som øyre hever å høyre vi, han høyre. Spurningen om vi høyre, om vi vilja høyre sannløygan fra Jesus, om alt det som han taler om, og ikke minst om til at vi syndere og har bruk for nøye hansere. Men han som finner det, og en sluker, han fyller rødt hansere. Han fyrer at han ånden, og han honom løyen. Og så det at Pilatus spyr denne spørningen som nok så kjentur. Pilatus sier vi han, hvert sannløyke? Da han hette hei sagt, fører han ut, aktor jødene, og sier Victor, jeg finner ångaskilt tjonen. Her og i hese versen endar samrøven mellom Pilatus og Jesus. Hun endar vi at Pilatus stort og grøtt spyr hendan spørningen, hvert sannløyke? Og det ser ut som i hese versen at han bøyer ikke et svære, han får ut, på en av veien, utat til jødene, da han har sett hans spørningen, hvert sannløyke? Hvor han ikke bøyer etter en svære, kunne vi bestjit om, kanskje vilde han ikke høyre sannløyken. Kanskje helt han, som så mange øyne i det, at en absolutt sannløyke til, at jeg ikke visste at det som sannløyke for meg, til øyne sannløyke for til. Og jeg husker at hei han boja, og vil jeg være sannløyk søkjande, så hei han tandegen funnet sannløyken. Han har funnet Jesus, og han har vært et godspaten. Om man gjør det til videre det ikke. Til stendet det ikke om. Men Pilatus fører ut, og så var han så mye røyelig at han sier som vi er. Han sier, jeg finner ånka skilt til honom. Og så sier han her i vers 93, her som visst var en sier til jøten,
Og let meg lese 2-7 versene i hessen her kapitlen. Vers 9-4. Men tid hava, hadde sier Pilatus, vi jødene og de som stod utenfor det, men tid hava gjort han sier, at jeg skal gjøre til en leisan av påsken. Vil jeg tid ta at jeg skal gjøre til en kong jødene leisan, ta røpt og ta oppater ødel somel, eller ødel og sett, ikke han nøy Barabbas, og Barabbas var rånsmauer. Så løs endar kapittel 18, og Øtlande her rettargjeren, og hun heldur fram i kapittel 19, som vi fører at ta oss om næste fer. Men hettar, som Pilatus kommer vi her til jødene. Han helt, man kan si, han helt at han nå har funnet en gåa løsning. Og for noe megna er løsa den her, for honom er løselig knuten. Det her vi Barabbas, det er nevnt i øtlån 4 evangelien. Og det er skilst vel av frasøknen at Pilatus ville så fegen gjøre Jesus leisan, men samstundes ville han toknast fjöldene og være under tvistøv, og det er som at han var vøyker og hessen økenen. Marskos, han sier da hentan hatt, og i Marskos 15, Eut Pilatus nu ville gjera fölkjennom til vildar, gav han tøyman Barabbas leisan, men Jesus let han hoflanja og gav han opp av vera krossfestan. Men vi leser eisene i hessen her sambanden vi at Pilatus ville gjeva Barabbas leisan, er begge Matteus og Marskos grøya fra at Pilatus dutti a sutja at det var øvund, stendet det. At det var av øvund av at høvespressene hadde givet han opp til hans herre. Det var nye støvende til Matteus og Marskos. Og vi løser så i hessen her sørste versen, og i hessen kapitlen tar opp til deg oppatter, ødel, og sett og ikke han, nå er Barabbas. Og Barabbas var rånsmauer. Det var så løs, det enda i. Det valgte Barabbas, og en rånsmann, og som det øysen stender i øren evangelium, en som var sjeker i mandrapet. En mandrapare. Tar valgte han fram han og i var oseker, han røyna, syndafruja, han som onka synda i gjørst, men best hei gjørst vel, atla sånne tog, han er ginger nere av hjørne, han er ginger og gjørst vel, som det stender. Han er hjalt, han er elska, han er tala lysel år, men de valgte Barabbas. De valgte ønskapen. Spurningen er så, og i det, for øyne kvann, hvert velja vid, kvann veler du? Vel du heimen, eller vel du Jesus? Tid han spurningen som stender etter, tar vi lesa om Barabbas. Han fikk riv for tøymen, og til øsne kan man si, en søve om det, at hokse om etter, at Barabbas, han slapp undan. Så løs kunne vi øsne bruke hese søvene, at Barabbas slapp undan deianen, tog at Jesus tog deian fyrir han. Og en syndare, som vi ødler, ødelsåmål, öll heimsins menneske, og Jesus tog skulden av seg. Vel rett ut det, vel Jesus, og let han ikke fære til forboi. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for at vi enda for kunne lete ordet opp og lese ut det. Takk for dette feir, at du ville fære hese tungo og trongoløy ut av Golgata for jokken. Fæir, vi takkar deg for at du var eimjoker, du var sannor, og du var karluksfotler. Vi prøver å takke deg for at hessen sannleggen er eisen kommet okkara løy, og vi tar muligheten til at takke med det her. Takk for at vi kunne gjøre det her, Fæir. Er det anker i det som er hørst, som ikke vil gjørs det, så ber vi om at en slik må velge til i det. Og i tøy navnet.
Amen. Ja, så færer vi øsne i det at synja en sang at enda noen, og jeg hadde vi skulle synja nummer 123 i bøkene, og det stender så løs i hånden, og togos røyna milda lamp, som nyer hierstøy, barst vara synd og skam at her, og kvøl og enkjest løy. Synja henda sangen.